For to uker siden ble Gunn Rita Dale Flesjå verdensmester i mountainbikesykling. Italienske Livigno forteller hun hvordan ukene har vært. De har vært innholdsrike. Flotte, fantastiske faktisk minner som du sikkert aldri glemmer, bare på de siste to ukene. Travelt, jeg lyger hvis jeg sier jeg ikke var sliten, men allikevel harde uker. I seks uker skal hun være i Livigno, en alpeby som betyr mye for henne og familien. Det er en plass som har vært de siste årene nå, med storkoset, altså ikke bare jeg, men hele familien. Så det er en fantastisk plass å være, og så er det en fantastisk treningsplass. Og med regnbuetrøya på trening får hun mye oppmerksomhet. Ja, i Italia så er det vel noe av det største du opplever som syklist og sykler rundt i regnbuetrøya. For da roper alle på deg og vinker til deg og Championessa del Mondo. Så det er stort å være syklist, i hvert fall verdensmester i Italia. Hva betyr humor for deg? Det er vel en viktig del. Viktig, veldig viktig del av hverdagen. Kan ikke legge skjul på det. Det sies at du er en livlig dame på fest. Ja, nå slutter jeg jo festa for mange år, så jeg har blitt min i min alder. Men vi liker, og jeg elsker å kle meg ut. Og jeg tror ikke det er for nettopp å få oppmerksomhet. Jeg synes det er utrolig fantastisk å få folk til det, rett og slett. Om jeg aldri driter meg så mye ut, så gjør det ingenting.